Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og i dag så skal jeg snakke om favorittene mine for november. Første jeg vil nevne er den pandalua her. Jeg fikk pandalua tilsendt i posten fra en av dere som ser på videoene våre. Dessverre så vet vi ikke hvem, fordi at personen hadde bare skrevet under med en M, så vi får på en måte ikke takka ordentlig, fordi at vi er så glad i dem her. Altså, panda, lue, perfekt. Og så er det så søtt med de små ørene, da. Her morgenkåpa mi fra Kapal. Den her har dere også sikkert sett at jeg bor i, hvis dere har sett på vloggene våre, for den er så utrolig myk og deilig, og jeg har endelig funnet en morgenkåpe som passer meg. Og det var bare så utrolig godt å ha den, spesielt om morgenen når det er kaldt, og bare hoppe rett inn i morgenkåpa, for da er det litt lettere å stå opp, for jeg hater å stå opp når jeg fryser. Jeg har på følelsen at jeg tar alt i en veldig rar rekkefølge i dag, men det får gå. Jeg har en bokfavoritt. Det her er The Girl Who Saved Christmas av Matt Haig. Jeg vet ikke om dere husker tilbake til når jeg var i London i fjor, så kjøpte jeg meg en bok. Den het A Boy Called Christmas av samme forfatter. Og jeg har, det kommer en video på kanalen til Kine forresten, der jeg snakker om den boka. Men jeg var liksom sånn, når jeg dro til London nå, så var jeg sånn, jeg har lyst til å finne en julebok til som jeg kan lese nå i år. Jeg visste ikke at den boka her fantes, for det er på en måte en fortsettelse av forrige, bare at det her blir nå en ny person det handler om, men samtidig så møter du karakterer du møtte i forrige bok. Like fin, like koselig. Jeg leste den ferdig mens vi var i London, så jeg er allerede ferdig med den. Så det kommer også en video om den boka her i Vlogmas, der jeg snakker litt mer detaljert om den, så jeg sier ikke så veldig mye mer nå. Vi er så sent ute til denne festen som jeg skal snakke om nå, og det er Sherlock. Jeg vet ikke hvorfor jeg og Guro ikke har sett på det her før nå, fordi at det er så mange som har sagt dere har nødt til å se på det, det er så bra, pluss at vi har hørt utrolig mye bra om det på nett og sånne ting. Vi har bare ikke fått sett den helt til Guro plutselig hadde satt seg ned og begynt å se på den, og kom og hentet meg på jobb og bare, Pia, vi har nødt til å se på Sherlock, og jeg bare, ok, greit liksom, og satte oss ned, så på, og jeg bare, ok, vi må se på mer Sherlock. Når vi var i London nå, så kjøpte vi alle tre sesongene på DVD, for dem ville vi ha. Gilmore Girls, A Year in the Life. Jeg lurer litt på om jeg skal lage en egen video om det her i januar, fordi at jeg føler at hvis jeg skal sette meg ned nå og snakke ordentlig om det, så kommer den favorittvideoen her til å egentlig bli bare 90% Gilmore Girls og 10% annet. Men det jeg vil si er at jeg har ventet veldig, veldig lenge på at disse episodene skal slippes på Netflix. Endelig så var tiden her. Det var veldig sent i november, men jeg var liksom sånn fast bestemt på at det her kom til å være med i favorittene mine. Jeg skrev til og med opp Gilmore Girls i favorittnotatet mitt på telefon, der jeg skal huske alle favorittene mine, før jeg hadde sett episodene, for jeg så ikke episodene før i går. Jeg hadde jo helt rett med å skrive dem opp før, fordi at jeg visste jeg kom til å elske dem. Jeg var så glad i Gilmore Girls når de andre sesongene gikk, og ble så glad når jeg hørte at de skulle komme tilbake med flere. Så utrolig bra. Alle har på en måte smettet rett tilbake til rollene sine. Du skulle ikke tro de hadde hatt en 10-års pause engang, for de er bare så perfekte. Og Luke er like herlig og fantastisk som han var i serien. Og jeg bare, altså, han er favorittkarakteren min. Lorelai er jo, altså, Lauren Graham er bare fantastisk i den rollen her. Og det er så morsomt å se alle disse menneskene som du husker fra serien bare dukke opp, til og med folk som jeg ikke hadde fått med meg, og jeg har lest mye om den serien her, og de episodene. Men det dukket folk som jeg ikke hadde fått med at skulle dukke opp en gang, så jeg bare, han er med! Men det var bare så utrolig bra, så det kommer en egen video om det her i januar, for at nå tror jeg kanskje vi skal wrap it up. Mat, så har vi hatt en litt interessant bloggserie den måneden her, der vi har testet forskjellige livsstiler, og når vi var vegetarianere, så lagde jeg meg en risbolle, som jeg fant opp oppskriften til helt selv, men ble så fornøyd med resultatet. Det var så utrolig godt, og jeg tror jeg skal lage meg det til middag en gang den uka her også, fordi at jeg fikk veldig lyst på det når jeg satt og tenkte gjennom favorittene mine, og så bare sånn, og den vil jeg ha med, og så bare sånn, nå fikk jeg lyst på det. En annen ting jeg har likt veldig godt når det gjelder matkategorien, er fra Q-meieriene, frokostyoghurt, melon og persimmon.
Jeg har kjøpt den store posen nå fordi at jeg og Guru regnet på det, og det er mye bedre å kjøpe den store posen enn de små, for de kommer også i sånne porsjonsposer. Så jeg bare tar og så squeezer jeg ut litt yoghurt i en kopp og tar med meg på jobb, eller en kopp i et sånt beger med lopp på selvfølgelig. Det er Nug Lip Mask. Det her er noe jeg kjøpte for jeg så en reklame på Facebook og bare tenkte, åh, den må jeg prøve, en morsom first impression. Vi har en first impression på den som jeg linker i infobaren under. Men den her er faktisk veldig, veldig bra og hjelper utrolig godt på leppene. Jeg pleier å ta den sånn 2-3 ganger i uka. Den skal sitte på 20 minutter av gangen. Og, men det er ikke noe sånn der, han stivner ikke, så du kan fortsatt prate med folk mens du har den på. Det likte jeg, for at 20 minutter kan bli kjedelig hvis jeg skal sitte i stillhet, for jeg er alt for glad i å prate. Jeg har virkelig tatt godt vare på leppene mine den måneden her, for neste favoritten er en lip balm. Dette er en sånn leppomaleting som jeg kjøpte meg i en sånn hårbutikk-ting i Sverige på Nordbysenteret. Og bare så dem her, for de lå ved kassa, og så så jeg, oh, apelsinsmak! Og jeg elsker jo alt som har apelsinsmak eller lukt, unntatt apelsiner selvfølgelig. Jeg har brukt den her hele måneden, for at den er så utrolig bra. Og den lukter utrolig godt, så det, du blir litt sånn der, ja, og så må jeg ta på meg mer da, for at jeg har sleika da. Jeg har et leppeprodukt, og det er NYX Lingerie Lip Something. Det er jo en flytende leppestift av noe slag. Den her er matt, og jeg har i fargen Exotic. Dette er den eneste leppefargen jeg har brukt hele måneden. Det er en så utrolig fin, altså, du ser at du har noe på leppene, men samtidig så er det ikke veldig sånn pow. Så jeg kan på en måte hante meg på jobb, jeg kan hante meg hvis vi bare skal på Mossporten og shoppe litt. Den er liksom perfekt for alle anledninger, og det likte jeg. Så har jeg tatt fram en oldie bare goodie, og det er Naked Palette min. Dette er Naked 1, og jeg har spesielt brukt fargen Buck. Dette synes jeg er en sånn perfekt farge. Hvis jeg bare skal ha en øyenskygge på meg, så bare blander jeg den ut på hele øyelokket. Altså, jeg elsker jo Naked One Palette min, det har jeg alltid gjort. Så det var på tide at jeg tok den fram og begynte å bruke den litt igjen. Sally Hansen Miracle Gel i topcoaten og i fargen Blackie O er noe jeg har tatt på meg flere ganger i november. Jeg fikk en ny topcoat og en ny sånn her av Guru fordi at mine hadde faktisk tørka ut, for jeg hadde brukt dem så mye, så det var veldig vanskelig å få det til å se pent ut. Så Guru fant de her på salg og kjøpte nye til meg. Når det var på tide å tale med meg, så tok jeg av, og så la jeg på nytt, for at jeg har bare vært veldig glad i å ha svart på neglene mine den måneden her. Til slutt så skal vi gå gjennom musikken jeg har likt den måneden her, og da må jeg ta fram telefonen min, for jeg har bildene på telefonen, for jeg klarer jo aldri å huske det her. Jeg er faktisk ikke noe sånn stor Lady Gaga-fan, men så så jeg på når hun var på Carpool Karaoke med James Corden, og da sang hun litt grann av en sang som heter Million Reasons, som jeg bare falt pladask for. Det er en så fantastisk bra sang, men stemmen hennes i den sangen, du hører virkelig hvor bra stemme den dama faktisk har. Neste er en sang av Michael Bublé, og det er en sang som heter Close Your Eyes. Den hadde jeg aldri hørt før, helt til jeg satte meg ned, for jeg satte på musikken hans, fordi at jeg har alltid vært en veldig stor fan av han, og elsker musikken hans. Jeg elsker stilen han har på musikken sin. Neste er en sang av The Fray som heter Changing Tides. Jeg husker ikke hvordan jeg kom over den sangen her, men jeg tror jeg hørte den bak en eller annen serie eller et eller annet, eller noen klipp på noen YouTube eller et eller annet. The Fray heller er egentlig ikke en gruppe jeg har hørt veldig mye av sangene til. Jeg tror jeg har hørt et par av sangene deres, så det kan hende jeg må sjekke ut flere av dem. Neste er False Alarm av Matoma og Becky Hill. Dette er en sang som jeg fant fordi at vi har på radio på jobben, og da har jeg med å bite meg tak i visse sanger, pluss at hvis du hører på P4, så tror jeg de har sånn 15 sanger som de spiller om igjen og om igjen og om igjen og om igjen, bare i forskjellige rekkefølger, og det her er en av de sangene som har gått veldig mye på radioen i oktober og november. Jordan Smith, Stand in the Light, er en sang som jeg har oppdaget gjennom Guru. Jordan Smith vant en eller annen sesong av The Voice i USA, og han har da gitt ut sin første single. Jeg regner med at dette var hans første single, jeg sier det. Men den var utrolig fin, og jeg likte liksom på en måte budskapet i sangen. Pentatonix har kommet ut med jule-CD, og en av sangene de synger er Hallelujah, og de har en så fantastisk versjon av den. Dere bør virkelig gå og sjekke ut videoen til den sangen, fordi at den var utrolig fin. Dere bør egentlig sjekke ut Pentatonix uansett, for de har veldig mye bra musikk, og de...
Siste av James Arthur. Igjen, han tror jeg har vært med på The X Factor, eller om det var Britain's... Nei, det var vel X Factor han har vært med i Storbritannia. Sangen heter Say You Won't Let Go. Det er en ny sang han har kommet med nå i det siste. Jeg vet ikke helt når han kom. Men den igjen, altså for det første, han har en helt utrolig bra stemme. Han har et sånt særpreg på stemmen sin, som gjør at det meste høres egentlig bra ut. Men den sangen her var spesielt fin, og jeg bare... Du bør høre på teksten. Hør på hva han sier, eller søk opp teksten på Google eller et eller annet, for den er så utrolig fin, og jeg bare elsker den sangen. Siste favoritten min er London-turen med Guro og pappa. Vi har hatt en så utrolig fin og koselig tur. Vi har fått gjort alt vi ville gjøre. Vi har fått kjøpt alt vi ville kjøpe, og bare kost oss med pubber og Winter Wonderland og shopping, og litt mer shopping og togturer, eller ikke togturer, men undergrunnsturer og bussturer, og bare hatt en så utrolig fin tur. Guro hadde litt vondt i magen, ikke litt vondt i magen, hun hadde ganske vondt i magen i 3 av dagene, og det var veldig synd for Guro sin skyld, for jeg hater å si at Guro har vondt, men nå har hun fått vært hos legen og fått beskjed om at det må bare gå over av seg selv. Hun har fått vite hva det var og sånne ting, så nå er hun forhåpentligvis på bedringens vei, men vi har klart å ha en ganske bra London-tur uansett. Så tusen takk til Guro og pappa for en flott tur, og så sier jeg bare tusen takk til dere for at dere hørte på ramblingene mine om Gilmore Girls og resten av favorittene mine. Legg gjerne igjen en kommentar med noen av dine favoritter, og så snakkes vi. Ha det!